Her nytt sykehus i Drammen, en del av Vestre Viken helseforetak. Bygget på ca. 120 000 kvadratmeter og har ca. 51 000 kvadratmeter netto funksjonsareal. Her blir det over 5000 rom. Sykehuset har én hovedinngang for alle. Kollektivtransport vil komme helt inn på sykehusområdet for lett adkomst. Sykehuset satt sammen av forskjellige bygg, psykisk helsevern, tverrfaglig spesialisert rusbehandling og somatikk. Sykehuset planlagt å skulle ivareta spesialisthelsetjenestefunksjoner for ca. 500 000 innbyggere. Byggene bindes sammen av en lys og romslig glassgate. Dette vil hjelpe pasienter, pårørende og ansatte til lettere å kunne orientere seg i sykehusbygningen. Sykehuset vil ha ett felles akuttmottak for alle funksjoner. Områdene for psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert rusbehandling ligger tett på, men likevel skjermet fra de andre funksjonsområdene. Nytt sykehus i Drammen planlegges med stråleterapifunksjon. Dette nytt for Vestre Viken. Alle pasienter vil få enerom med eget bad. Sykehuset ligger pent til i grønne omgivelser og med utsyn over Drammensfjorden.